Det er snart meet and greet, og bare for at tårnet skal se fint ut. This way, guys. Ladies, let's go. This way, guys. Hey. Hey, hey. Hey, Golly. You okay? All right. Litt vann da, litt vann. Dere er ikke deres spørste. Må jeg le bare, it's okay, darling. I dag så er det 2 år siden vi møtte One Direction. 2 år siden vi kastet oss i armene dem, så bare sto og klemte dem og gråt. Og vi hadde jobbet for det her i så mange år, og så hvis du ikke er ordentlig fan av dem, så skjønner du ikke hvor ekstremt stort det var. Men nå tenkte vi egentlig bare å fortelle dere hele historien om hvordan vi møtte One Direction, hvordan det var, hva vi gjorde dagene før, og ja. Vi kan egentlig bare begynne fra begynnelsen. Altså, det begynte med at vi ble fan av One Direction. Jeg så hørte først What Makes You Beautiful, for jeg fikk den på CD av mormor og morfar. Og da begynte jeg å høre på den skikkelig mye, og så sto det veldig mye om dem i Topp og Julia og sånn. Ja, og jeg kjøpte sånn One Direction spesialblad og leste om dem og leste alle intervjuer og sånn da. Så det var en sommer, altså den sommeren. Altså det er mange sommerer siden, altså det er nesten da de startet. Jeg hadde aldri vært så fan av dem før, og jeg bare begynte å like dem mer og mer på hver dag, og jeg klarte ikke å slutte å snakke om dem, og jeg så på videoer av dem og sånn hele tiden. Og jeg hadde så masse plakater på rommet mitt, og leste alt jeg kunne finne om dem, og satt og så på sånne der cute moments, One Direction-greier på YouTube. Og så var hele tiden, vi snakket jo ikke om noe annet, folk ble irritert av dem. Jeg kunne alle sangene, altså jeg kan alle sangene dem, så... Ja, dere skjønner greia. Vi likte dem så mye, og selvfølgelig var vår største drøm å møte dem. Og vi brukte hver eneste anledning vi hadde til å prøve å vinne møte med dem. Vi lagde videoer og bilder, altså vi prøvde å vinne billetter til konserter også. Og vi ble så skuffet hver gang vi ikke vant. Vi jobbet så hardt for å vinne meet and greet. Altså, vi var med på så mange konkurranser, sånn radiokonkurranser, altså det var helt sykt. Vi var med på så mye. Og alle sa at vi aldri kom til å møte dem, at det ikke var noe vits å prøve engang, og at ja, jeg ble så motløs, og det eneste jeg ville var å møte One Direction i løpet av livet. Så det var liksom det jeg ville aller mest. Jeg kunne ikke dø lykkelig før jeg hadde møtt dem. Og så var det første gang de kom til Norge da, og da hadde ikke vi fått billetter til konserten. Men så har jeg en venn da, som også liker One Direction, og hun er hyttenaboen min. Så når vi kom dit, så sa hun at hun hadde kjøpt billetter, eller foreldre hennes hadde kjøpt billetter, og at det var til, eller at jeg også kunne få det da. Og da ble jeg så glad at jeg begynte å gråte. Det er kanskje litt rart at jeg begynte å gråte bare konsertbilletter da, men at det var så stort å kunne være i samme rom som dem, og liksom se på dem samtidig som de var der da. Altså, ja, det er vanskelig å forklare, men jeg ble så glad, jeg var helt overlykkelig og gråt og... Men, så hadde jo ikke Madeleine billetter. Ja, jeg har nesten aldri vært så lei meg hele mitt liv, for å være ærlig. Fordi jeg ikke fikk se dem. Men så hadde jeg meldt meg på en konkurranse noen dager før, der man kunne vinne billetter da. Så da... Det var sånn 600 personer som hadde meldt seg på, og de trekte tilfeldig. Så da våkna jeg på søndagsmorgen, tror jeg, etter en hel helg med bare gråting og... Ja, altså det var kritisk, fordi jeg hadde jo på en måte sviktet deg når jeg skulle gjøre vår største drøm alene. Ja, ja. Så altså, ja, vi ble litt uvenne på grunn av det også. Ja, men så våkna jeg i hvert fall på søndagsmorgen da,
til at konserten mamma... Konserten var på tirsdag. Ja, og så kommer mamma inn på rommet mitt og bare, Madeleine, jeg tror du har vunnet nå. Og jeg bare, hæ? For jeg var jo, jeg hadde ikke våknet engang. Og så bare viser hun meg på telefonen sin på Instagram da, at folk har begynt å skrive gratulere på det konkurransebildet jeg hadde lagt ut. Og da bare fikk jeg, altså hjertet mitt bare hoppet ut liksom, og så hadde jeg vunnet 2 billetter da. Og det er helt utrolig. Det var så liten sjanse for det. Og jeg var så glad for at du også fikk være med på den konserten. Så vi gråt nesten like mye da som når vi skulle møte dem. Fordi det, ja, det var så stort. Men altså, det var mye større å møte dem noen år etter egentlig. Ja, ja, selvfølgelig. Men ja, det var ekstremt stort bare å kunne se dem. Vi kan sette inn litt sånne bilder og videoer her fra den første konserten. Men så fortsatte vi å melde oss på konkurranser, og elsket dem jo enda mer etter konserten, eller i hvert fall like mye. Ja, og så skulle One Direction komme til Norge igjen, og da var vi veldig sånn forberedt, for vi hadde ikke klart å få konserter til hele forrige konsert, så da var vi veldig sånn, nå skal vi få billetter, så vi satt liksom på billettservice. Og... Både jeg og pappa, eller, jo, både jeg, pappa og mammaen hennes, satt med det, og alle kjøpte 4 billetter, så vi fikk etter hvert 12 billetter til den konserten, fordi vi... Altså, det ble noe feil med hele billettservice-greia, så vi hadde plutselig kjøpt... Vi satt det med 12 billetter, ja, ja, ja. Som var veldig dyr, som Diamond Circle og alt det der. Så vi måtte bare prøve å selge noen billetter selvfølgelig, og så hadde jo vi... Vi hadde jo de beste billettene. Ja, og jeg begynte å gråte når vi fikk billetter den andre gangen. Ja, ja. Men så, noen dager før, eller sånn en uke ved konserten, så begynte de konkurransen om å vinne meet and greet igjen. Og vi prøvde jo selvfølgelig da også. Vi meldte oss på de fleste, altså alle vi fant, alle konkurranter vi vant meldte vi oss på. Men vi fokuserte mest på den ene. Eller vi prøvde jo først å tenke ut en bra idé, fordi man skulle lage, eller man skulle legge ut et bilde med hvor glad man hadde blitt hvis man vant et møte med One Direction. Og jeg tenkte veldig mye på det der. Og så en morgen når jeg akkurat satt foten utenfor senga, så bare fikk jeg den beste ideen. Jeg bare tenkte, vi lager en svær plakat der det står, hvis jeg hadde vunnet et møte med One Direction, så hadde jeg blitt like glad som... Nei, hadde smilet mitt blitt like stort som denne plakaten? Ja, det var det jeg tenkte. Så jeg husker at jeg kom på bussen og bare, å, jeg har en skikkelig bra idé! Så vi dro på skolen den dagen og stjerte sånn... Vi hadde spansk, og så tok vi en svær bunke med her. Altså, vi tok sånn, vi stjelte sånn 4 ark fra skolen. Ja, det er ikke underligvis. Nei, det er seriøst. Så tusen takk til skolen var sånn sponset, men... Altså, vi tok liksom en så svær bunke med 4 ark og bare smugglet med oss hjem. Og så skulle vi begynne å lage den svære plakaten her, da. Det gjorde vi på stuegulvet bak her. Og jeg husker, altså, det var ganske kritisk den dagen. Vi brukte flere timer, og det var så... Det var så mye jobb. Først så teipet vi sammen alle arka, og så begynte vi å tusje opp, og det var ganske dårlig tusj, så vi måtte liksom tegne, det tok langt til å tegne, vi tegnet rundt hele plakaten, og i tillegg så skulle det ikke bli tusj på gulvet, så vi måtte ha avispapir og drive og krabbe under den svære plakaten og legge det liksom der vi skulle tusje. Og så hadde jo blitt et helt svært teppe, så vi måtte liksom prøve å ligge oss under hele plakaten. Ja, det var kanskje sånn... 10 kvadrat, eller kanskje 10 kvadrat, sånn 9 kvadratmeter. Og det var jo veldig mye å skrive også, så vi brukte mange timer på det. Og vi måtte jo liksom skrive det fint og ordentlig og tydelig og alt sånt der også. Og først da med blyant, så med tusj og ja, dere skjønner greia. Vi brukte lang tid, og hele tiden mens vi gjorde det, så satt foreldrene der bare... Altså, det var mest pappa som bare... Dette er gøy. Madeleine, du må ikke tro at de kan vinne det her. Ja, så vi tenkte at ja, er det egentlig mitt? Så jeg ble... Du ble veldig umotivert. Jeg ble veldig motløs av det der, altså... Nei, det var ganske kritisk, ja. Men samtidig så... Eller du sa sånn, jeg føler på meg at dette her er den gangen du vinner. Ja. Og ja, altså, det var noen lyspunkter der hvor jeg altså tenkte at ja, vi kan jo faktisk vinne. Så etter vi var ferdige med, altså, plakaten, så tok vi bilder. Planen var egentlig at vi skulle stå ute på veranda med hele det plakaten vår, men det blåste så himmelig mye. Så derfor måtte vi stå i stua og stå opp på stoler for å liksom rekke opp,
liksom rekke oppover plakaten på en måte. Så vi holdt den liksom opp sånn da, så ser man hundene våre som stikker fram. Jeg husker jeg og mamma, jeg og mamma fikk skikkelig lattekramp på et av bildene. Mamma ser ned og ser så vidt stikker opp. Men så valgte vi ut et av bildene, det gjorde vi veldig nøye, for vi tenkte sånn, ja tenk om vi tar feil bildene også, da er det det som gjør at vi ikke vinner. Og vi måtte redigere det bra, jeg måtte finne ut hva jeg skulle skrive under. Vi gjorde det her veldig nøye da, så la vi det ut. Og det gikk. Ja, det gikk kanskje en uke, eller det gikk i hvert fall mange dager. Og jeg visste nøyaktig når vinneren ble trekt, men jeg prøvde å fortrenge det, fordi jeg ikke ville gå og grue meg til det. Og så jeg hadde blitt... Nei, jeg orket ikke den skuffelsen igjen. At vi har gjort så, eller jobbet så hardt, og så bare får vi ikke noen beskjed da, den dagen, og du bare legger ut at noen andre får møte seg. Altså, det er en grusom følelse. Jeg var livredd, så jeg hadde egentlig bare... Jeg prøvde egentlig bare å glemme hele greia, så jeg var ikke helt sikker på hvilken dag du trakk vinneren egentlig. Men i hvert fall så dro vi på skolen som vanlig og sånn. Det var første friminutt. Ja, vi hadde første time, det var første friminutt, og så gikk vi ut i friminuttet. Og så står vi der da. Med noen venner, og... Altså det var jeg som hadde postet bilder på min Instagram. Madis Malik heter jeg, så man kan få se originalbildet der. Men i hvert fall da, så er jeg på mobilen min, og så plutselig så... Jeg tror jeg faktisk så på mobilen din samtidig, Anna. Ja, og så plutselig så popper det opp sånn, du har fått en direkte melding fra Live Nation Norge, og så Live Nation Norge var de som, altså hadde konkurransen da. Og da får jeg helt panikk, og bare... Du blir jo helt panikk. Jeg begynte å skrike, jeg bare... Så må du bare åpne! Og du bare sto der sånn, du må åpne, du må åpne! Og jeg bare, det er ikke sikkert jeg vinner, ikke tro at jeg vinner nå! Og så går hun inn, og jeg bare... Det første vi ser er gratulerer, ikke sant? Og jeg rakk ikke å lese meg, for jeg bare datt ned på bakken, og lå der og ristet, og jeg bare... Og så det var helt hysterisk gråt, og... Så vi bare... Eller først så hylte vi jo der. Vi skreit så høyt, så vi fikk jo oppmerksomhet til alle på hele skolen. Og så bare dette vi sammen oppå hverandre på bakken, og bare ligger der og ristet. Og så kommer mange folk bort, hva er det som har skjedd da? Det stod en hel runding rundt. Og det kom veldig mange folk, veldig fort. Og så løp vi inn på do, og bare sto der og bare, vi sto sånn her liksom. Og så bare... Og så kom mattelæreren vår da, og bare, ta det litt rolig da, ro litt ned. Så mye. Og så samlet vi oss litt, og så fikk vi lest den direktemeldingen fra Live Nation Norge. Og da sto det at jeg måtte, altså, bekreftet da, altså sende melding til dem og si at det var greit at de vant, liksom. Så jeg skulle gjøre det da. Og da gjorde jeg det litt sånn diskret i timen, eller jeg sto i gangen og gjorde det. Og da kom mattelæreren bort til meg og så at jeg var på mobilen, og bare tar den ut av hendene mine, så jeg får ikke svart Live Nation Norge. Så jeg fikk helt panikk. Og hun bare tar mobilen min og gir den til rektor. Ja, det husker jeg. Ja, jeg måtte jo opp til rektor, altså, på slutten av skoledagen, for å hente mobilen min. Ja. Men altså, jeg forklarte jo hele historien til henne, hun skjønte det heldigvis. Ja, men det var jo dårlig gjort. Men mattelæreren skjønte jo ikke det, da. Nei, men... Så det er det største som har skjedd med, altså... Så mange år hadde alle sagt at vi aldri kom til å møte dem, og vi prøvde å holde mot opp, og ja, at vi endelig skulle møte dem. Og det var jo selvfølgelig mange som ble sure på oss på grunn av det, eller? Det var jo noen som sa sånn... Eller jeg husker at vi var i garderoben, og så var det noen jenter som var sånn... Er dere helt sikre på at det ikke er fake, at dere egentlig har vunnet? Ja, og så drev vi jo... Og så var det flere som sa til hverandre sånn... Jeg ler hvis det er fake nå, altså. Og det var mange som sa sånn... Bak ryggen vår. Ja, det er typisk Birtemann-Len. Skal alltid... På det som du vil, liksom. Så det var mange som var veldig sjalu. Ja, det er forståelig. Ikke akkurat gleden min heller, da. Jeg bryter meg ikke så mye, men... Ja. Også de dagene der, før konserten og meet and greet og alt det der, altså det var... Det er den beste tida i livet. Jeg hadde ingen bekymringer da, jeg var bare overlykkelig. Også dagene før, da hørte jeg bare masse på... Altså... Jeg hørte masse på sangene dem, så bare tenkte på hvordan det blir, og bare stå der i armene til Niall Horan, og bare hvordan det er, og bare hvordan jeg skal oppføre meg, hva jeg skal ha på meg. Det var jo så mye å forberede seg på, ikke sant? Ja, og altså det 4-albumet dem, som minner meg skikkelig om den tiden før Meet & Greet, og
Altså, jeg blir litt lei meg av å høre på det. I hvert fall Clouds, den hørte jeg veldig mye på bussen når jeg kjørte til skolen. Ja, og så Once in a Lifetime og 18. Ja, 18 er det verste. Det bare tenker jeg at jeg er på Meet & Greet igjen, og jeg savner det sånn. Ja, jeg søkte så skikkelig mye på nett om sånn der how to framheve øyefargen. Fordi One Direction liker øyer så godt, altså de liksom ser på øyer da. Ja. Altså, de synes det er fint, så jeg ville bare være helt perfekt når jeg var der, ikke sant? Ja, vi prøvde å liksom planlegge hva vi skulle gjøre, og vi la jo sånn armbånd med Instagrammen vår. Ja. Det tok lang tid, men... Så vi skulle gi til dem og sånn. Og så... Ja, mamma prøvde liksom å si at ja, det er ikke sikkert dere får klemt dem, og altså, det kan hende dere bare skal inn og ta bilder og ut igjen. Mm. Og hun prøvde liksom sånn at vi ikke skulle bli skuffet da, for hun var redd for det. Og ja, vi ante jo hvordan det var, så det var litt... Altså, vi ante virkelig ikke hvordan det skulle bli, og jeg ble også veldig bekymret altså, de siste dagene før, fordi vi fikk ikke mail tilbake fra hun dama som skulle gi oss informasjon og sånn. Ja, så vi var også veldig redde for at det bare var fake, siden alle andre også sa at det sikkert var det. Så jeg begynte å tvile litt til slutt, men det var ikke fake da. Ja, dagen før så dro vi til meg og hadde spa og planlagt det og tok ansiktsmask for å være så pen som mulig da. Nå er det 18. juni 2015, og i morgen er det One Direction-konsert og meet and greet med dem, fordi jeg og Birte har vært så utrolig heldige for å vinne det. Akkurat nå er jeg på vei hjem fra Birte, og vi har hatt spa fordi vi skal møte dem i morgen, og da kan vi ikke se forferdelig ut. Så jeg har ingen sminke på nå, fordi jeg har tatt masse ansiktsskrubber og ja, masse ansiktsmasker og alt sånn, og håret mitt er vasket og sånn, så jeg vet at jeg er dødsstygg ut nå. Så vi ses i morgen da. Jeg er i hvert fall dødsglad. Jeg har aldri vært så glad i mitt liv, så ha det! Så vi lå i badekar og bare, jeg skjeva leggen min, så jeg bare satt der og bare... Skjeva armen min og all mulig. Og det som er at jeg har filmet egentlig en liten vlogg på iPod-en min som jeg hadde da, som vi... Så vi kan putte inn den så dere skjønner litt hvordan stemningen var da. Ja, så vi putter inn en sånn videoklipp fra iPod-en min, iPod-vloggen min da, i løpet av videoen. Men ja, så kom i hvert fall dagen da. Jeg sto opp og var overlykkelig, og så jeg gledet meg så ekstremt. Det gjorde jeg også, og det gikk egentlig ikke helt opp for meg. Det var siste skoledag også, så vi fikk snart sommerferie. Hei. Nå er jeg tilbake da. Klokka er 20 eller nå. Jeg skal på skolen, og klokka 11 så kommer mamma og henter meg litt hjem. Nå har jeg kommet opp av senga og sminket meg og tatt meg klær. Nå skal jeg straks på skolen. Og der skal vi egentlig bare se på film. Og så henter mamma og meg Birte klokka 11 eller noe. Så drar vi hjem og ja, ordner oss. Vi har 3 kvarter på oss, da ordner vi oss og tar med alle tingene vi trenger og alt sånn. Og så drar vi til Oslo og... Møter vi One Direction da? Ha det! Hei! Nå venter vi på bussen. Og... Det er snart meet and greet, og... Hun går i fløtte. Bare for at håret min skal se fint ut. Så... Ha det! Ja, vi skulle dra etter halve dagen, sånn at vi skulle rekke fram. Så vi måtte dra mye tidligere enn alle de andre. Og alle satt i auditoriet, som det heter, og så på film. Og jeg skalv, og... Eller, altså, jeg var så gire, og... Ja.
Men så fikk vi endelig dra, og vi dansa nedover skole, altså den veien opp til skole, og hørte på High School Musical, og så sto mamma nede på parkeringen med bilen. Vi satt oss inn og begynte å høre på masse One Direction-sanger, og så dro du hjem til deg, jeg dro hjem til meg, og så fiksa vi oss. Jeg sminket meg helt på nytt og sånn. Hei, nå har jeg gjort meg klar til konserten, og outfiten er på plass. Sånn, og vi drar snart til Oslo. Og jeg gleder meg ekstremt mye, og jeg er kjempeglad nå, så vi snakker senere. Ha det! Ja, og så dro vi. Hørte på One Direction på vei ned og gira oss opp, selv om det ikke trengtes. Og vi kom dit. Nå skal vi til konserten. Vi har nettopp kommet hit, og det er sånn 4 timer etter starten eller noe sånt. Så og det var egentlig ganske mange timer å vente, og så hadde vi fått et sånt hemmelig sted vi måtte møte opp. For det var liksom inngangen da. Ja. Til backstage. Så når vi kom dit, så satt vi oss egentlig rett på Egon og spiste litt. Så gikk vi bare rundt i mange timer, og til slutt så stilte vi oss liksom opp. Ja, vi var de første som sto der, vi sto helt alene. Og så var det sånn vakt der da, så vi spurte sånn om han hadde møtt One Direction og eller hvordan det var. Ja, så vakta sto på backstage der vi skulle stå. Jeg tror kanskje vi spurte om vi kunne komme inn og sånn da. Ja, vi var så gira, så vi bare, har du møtt dem? Er Zayn her også? For Zayn gikk ut av One Direction. Og så kom det rykter om at han kom på konserten i kveld, men han gjorde ikke det da. Ja. Og han var sånn skikkelig bitch mot den, han spurte til om noen tyggis, han var sånn. Har du tyggis eller? ja, men så etter hvert. Ja, så kom det faktisk noen fans bort og tok bilder med oss. Det kom skikkelig mange fans, det var en hel jenterikke. Ja, og han vakte bare. Ja, dere kjennes ro, eller? Og da begynte han å bli litt syvende, sånn at han tenkte at vi også var noe, det må jeg si. Jo, og så kom det flere jenter etter hvert, og tida nærmet seg da vi skulle møte opp der. Altså flere jenter som skulle på meet and greet også. Mm, det var 10 stykker til sammen. Så vi står der da, og vi var egentlig litt utenfor den gjengen der, for alle var mye eldre enn oss, så vi var sånn små. Ja, og de bare stod og pratet sammen, og altså, de pratet om reiseveien dit, og så bare sånn, sånne ting. Og vi stod der og bare, vi var helt utenfor, bare gråt og ristet. Og mammaene våre kom oss til det stedet etter hvert for å se hvordan det gikk med oss og sånn. Og så plutselig sier mamma sånn, ja, nå kommer de snart, vi så et fly som kjørte over her, og da jeg fikk helt panikk, og jeg fikk pusteproblemer og alt det der. Ja, og så kom livvakten til One Direction, altså han hovedlivvakten. Ja, og han var skikkelig sånn stor og skummel, og han var skikkelig svær, han var sånn og amerikansk, og så han var litt skummel, da. Men så drev jeg og gråt da, og han bare, oh, don't cry, then I'm going to cry as well. Og sånn da. Og så sa han sånn, no hugs, no touching, no egentlig noen ting. At vi bare skulle gå inn og ta bilder og gå ut igjen. Så vi ble litt skuffet, men så vi skulle møte dem for det. Ja, så jeg bare, vi ble litt sånn, hæ, hva skjer nå, og sånn. Og mammaen våre spurte om de kunne bli med inn. Først, og så sa de nei, at det bare var de som skulle møte dem som skulle bli med. Men så får vi gråtanfall, pusteanfall, holde på å gå i bakken, og da bare sa de sånn, jeg tror det er lurt at dere blir med likevel. Ja. Så mammaen vår sa også med One Direction. Ja, mamma er helt i skyene etter det, fikk jeg kontakt med Harry og er helt... Ja. Og så etter hvert så blir det bestemt at vi skal gå inn til One Direction først. Ja. Altså det blir bestemt at vi skal gå par inn, altså to og to, eller bort til dem hvertfall. Ja, for alle som hadde vinnet, hadde jo vinnet i to og to, så det var ganske... Eller i hvert fall satt på seg en venninne da. Ja. Så det ble bestemt at vi to som et par skulle liksom gå til den først. Så vi stilte oss liksom forrest i køen, og livvakten gikk foran oss. Ja, så han backstage, eller altså livvakten til One Direction åpner dørene, og han går foran oss, og vi begynner å gå opp sånne lange trapper. Og da fikk du først da. Ja, men da fikk jeg sånn, da begynte jeg å høre sånn sin. Ja, men da fikk jeg bare helt sjokk. Og så begynte jeg å skjønne det mer og mer, og så gikk vi gjennom et kjøkken der det sto sånne kokker og sånn, og de stirret jo oss ned, fordi vi var helt, ja. Ja, og så sto vi der, det var ganske lenge, kanskje sånn 20 minutter. Vi kom til en sånn gang, og der sto vi der, ikke sant? Ja. Og alle jentene på en rekke, og vi stod forrest. Og mamma var stod litt sånn ved siden av.
Ja, og så kom Isak Elliot forbi, og... Jeg brydde meg ikke om det hele tatt, ja. Egentlig. Det var litt skjemt. Ja. Han forventet liksom at vi skulle klemme han og sånt, men jeg bare tenkte på One Direction hele tiden, så jeg... Ja. Ok, skal vi komme til... Ja, ok, og så begynte han livvakten å rope sånn 5 minutes og sånn. Og jeg ble så stresset, og håret mitt begynte å legge seg helt feil, så jeg fikk så stygt hår. Jeg bare fikk helt panikk og bare, mamma, håret mitt er ikke ordentlig, hva skal jeg gjøre til? Og sånn da, og så, plutselig, så kommer bare Harry, og han går inn i et rom, ikke sant, der fotografen er. Ja, så går alle på en melk, og de bare, hei, og sånn. Og jeg fikk helt gråta på alle, og pusta på alle, og alt på en gang. Det er virkelig. Pass på at du får vært med på. Så One Direction går først inn i et rom, ikke sant? Mens vi står utenfor i den gangen. Og de var så perfekte, de så ikke ekte ut, altså de så ut som dokker, fordi de, altså de, ja, de så akkurat ut som de gjør på bilder da, bare enda bedre, og det var så rart å se dem. Jeg har aldri opplevd noe sånt før. Ja, livvakta sier at vi kan komme inn, så vi går jo først da. Og så går vi inn i det rommet, og da bare... Nei, da var vi skikkelig usikre, siden han hadde sagt no touching og noen ting. Ja, jeg var veldig usikker, men... Ja, og så ser jeg deg... Ok, jeg må forklare det her litt ordentlig. One Direction står liksom foran oss, alle fire på rekke, ikke sant? Og så kommer vi inn dit. Nei, sto helt bortest, og så Louis og Liam. Og så Harry. Og så står du her, jeg står her, og de står liksom foran oss. Og så bare ser jeg deg i sidesynet mitt. This way, guys. Ladies, let's go. This way, guys. Hey. Oi, oi! Okay. Og jeg vet egentlig ikke helt hva som skjedde, for jeg var helt i transe, men... Jeg husker det så godt. Ja, men jeg husker bare at jeg gikk bortover, og så bare ser jeg at Harry kommer mot meg, og bare legger armene sine rundt meg. Og jeg visste ikke hvem jeg skulle gå til, og jeg visste ikke om jeg kunne klemme dem, så jeg var også skikkelig usikker, men så bare sto Louis rett foran meg, ikke sant? Så jeg bare tar sånn 3 skritt til Louis, ikke sant? Og så bare legger... Nei, så bare står vi der og stirrer på hverandre. Og det var... Altså, jeg husker ikke hvordan det var, om det var kleint eller noe, det var jo sikkert ikke det, jeg tenkte ikke noen ting, jeg. Og så bare plutselig bare hopper jeg i armen til Louis, og Louis bare tar meg imot, og... Ja, men jeg bare sto der i armen til Harry, og han hadde sånn åpen skjorte, så jeg bare husker at jeg bare la hele fjeset mitt på huden, altså bare kjente Harry Styles sin hud på fjeset mitt, altså den fugletatueringen var liksom midt i fjeset mitt, og jeg gråt, og jeg bare kjente det ble helt vatt i brystet hans. Og Louis sine armer, de var så varme, synes jeg. Ja, var det ikke noe som synes det var kaldt? Ja, jeg synes det var kaldt, ja. Jeg synes det var så varme, og de var så... Skløs, og han hadde så mjuke. Ja, de var skikkelig mjuke, og han hadde så fin tatuering på armen. Jeg bare lå der inne i brystet hans, og så husker jeg at jeg tror jeg hadde hodet mitt over skulderen, altså. Ja, jeg tror han liksom løftet meg opp litt, og så så jeg bare... Jeg tenkte bare, nå klemmer jeg Louis. Ja, men... Så jeg bare kjente de svære hendene til Harry på ryggen min, og han holdt liksom en hånd bak på hodet mitt. Og så hadde jeg liksom krøllene til Harry, sånn her. Og så når vi var ferdige med å klemme Harry og Louis, altså vi klemte meg sykt lenge. Han strøk meg på ryggen, og den klemmen der. Ja, jeg husker egentlig så mye av den klemmingen. Ja, men så... Ikke så mye. Jo, jeg husker ganske mye av det, ja. Ja, og så gikk jeg videre til Liam, som var ved siden av. Nei, jeg gikk til Liam. Åh! Tror jeg. Ja. Og så gikk du til Louis. Ja, fordi det var da vi krasjet. Fordi da hadde hun vært hos Louis, ikke sant? Du skulle til Liam, og jeg... Hadde gått fra Harry. Ja, så da tror jeg vi bare sto sånn og bare... Jeg tenkte ikke over det engang.
heldigvis Lea da. Så de begynte å le oss fordi vi liksom krasjet inn i hverandre da. Men så hopper jeg over til Lien. Ja, jeg tror du klemte han, eller du rakk å klemme han før jeg kom fram til Louis nesten. Fordi når jeg kom til Louis, så sa han sa bare sånn... Hei, baben. Are you okay? Og sånne ting. Jo, husker du han sa til deg sånn, take a deep breath? Ja, det må jeg si, altså, ja. Fordi når jeg klemte Louis første gangen, så sa han sånn der... hva var det han sa? Hei, darling, are you okay? Take a deep breath, for jeg bare stod der og... Fikk ikke puste, ikke sant? Against the wall, go up to him, please. Have a deep breath. Great, mate. How you doing? Usually I go to come off to him. Leave for the camera. Oh, hey! Oh, hang on, sorry. Thanks. Men i hvert fall nå klemmer jeg Liam, og jeg tenkte bare, jeg må kysse han. Så bare kysset han på brystet, han har sikkert fått helt sjokk. Og så på bildene da, så ser man at han har sånn rødt merke. Han hadde skikkelig mye hår på brystet. Han hadde veldig mye hår på brystet, men... Jo, så du var ferdig med å klemme Liam, fordi når jeg kom til Louis, så sto jeg der imellom Liam og Louis. Og så sa Louis et eller annet til Liam. Og jeg var jo ikke bevisst nok til å skjønne hva han sa. Så jeg bare hører at de ler da. Eller han sier noe, og de bare... Og jeg står der og har pusteproblemer og gråter. Og jeg lo ikke akkurat mer. Og så spurte han om jeg hadde det bra og sånn da. Vi svarte jo ikke. Altså jeg sa ingenting, jeg bare klemte. Så klemte jeg både Liam og Louis. Og så er de mjuke armene til Louis, jeg klarer ikke å glemme det. Og så de lukta så godt. De lukta så immer godt, jeg kan liksom huske lukta. Ja, spesielt lukta til Harry, og lukta til Nile lignet litt, bare at det var litt lysere på en måte. Det var litt sånn krydrete på en måte. Men etter du var ferdig med, jeg vet ikke hvem du klemte da. Du drev og klemte Liam, tror jeg, og da gikk jeg til Nile. Og han var litt syk. Ja, han var litt utenfor. Ja, mens du driver og klemmer Liam, så går jeg til Nile. Han begynner å klemme Nile, og han var litt sånn tilbaketrukken, om man kan si det. Men jeg kysset han på brystet for den. Eller halsen. Han, ja. Men det var jo rykter om at han skulle droppe konserten, siden han hadde et eller annet halsbetennelse-greier og sånn. Han var bare litt utenfor, egentlig. Ja. Men alle var veldig koselige også, selvfølgelig. Ja. Men jeg sto der og klemte Nile, og... Ja. Ja. Og så etter det så skulle vi ta bildet. Nei, men jeg klemte også Nile. Ja, det husker jeg gikk der. Fordi da tenkte jeg, og det her må jeg nyte, nå får jeg endelig en Horan Hug, som er, altså, Nile er kjent for å være en bra klemmer, da. Så jeg tenkte at, ok, jeg skal klemme Nile nå, endelig får jeg den kjente klemmen. Og så bare, nei, det var den klemmen jeg liksom prøvde å være i nuet på, da, tror jeg. Så jeg klemte han først en gang, da, men altså, han var så forsiktig, da. Så selv om klemmen var over, så gikk jeg til han igjen, og klemte han en gang til. Og ja, bare for, altså det var den eneste sjansen jeg hadde til å klemme Nile. Ja, og så mens hun klemte Nile, så gikk jeg til Harry og fikk den gode klemmen der. Men så midt i klemmen til jeg og Harry da, så bare blir vi, eller jeg blir avbrytet av hun fotografen. Ja, hun kommer sånn bare, stiller opp. Liksom, og da krasjer jeg i Liam og bare, oh sorry! Sånn, det var litt kaos, fordi da kom Louis, eller jeg bare gikk rundt i ring, for jeg ikke visste hvor jeg skulle gå. Og så kommer Louis og bare stiller seg og tar rundt meg, og ja, at jeg skal stille meg der. Så jeg står mellom Nile og Louis. Ja, og så setter Liam og Harry meg på plass, eller jeg går liksom mellom de, og de holder rundt meg og sånn, og så tar vi bilder. Mens alt det her skjedde, så mamma tenkte at de måtte utnytte at de fikk være med. Fordi vi måtte sette alle sekkene våre og alle tingene våre på et bord, sånn at vi ikke kunne ta noen bilder eller sånn. For det var ikke lov å ta bilder med mobiltelefon. Det var ikke lov å ha noen ting i det hele tatt. Vi kunne ikke gi dem gaver eller noe, for de skulle bli levert etterpå.
Men mamma og mammaen til Madeleine hadde mobilen deres. Og de sto litt sånn bak i bak alle sammen. Ja, og de var jo redde for å vakte han også, siden han var så skummel. Eller de også var redd. Og mamma hadde ikke mer plass igjen på mobilen sin, så Karin ga henne sin mobil da. Og hun hadde kode. Men mamma prøvde å filme da, men så kom den koden på, så kunne hun ikke koden, og de satt. De var så stressa. Mamma angrer på at hun ikke turte å gjøre det bedre. Men altså, jeg er fornøyd bare vi fikk noe. Ja. De andre har jo ingenting annet enn det fotografen ville. Så mamma liksom hadde det i jakkelomma, og liksom vippa den litt ut sånn at de husker på filma. Og når det kom noe, så måtte hun liksom bare rykke den inn igjen, og det var skikkelig sånn snikfilming. Men vi har altså en del sånn, litt sånn film og bilder, ja, som ikke er tatt med sånn proff kamera, fordi mammaen til Birte greier den filmen. Ja, så vi tok det oppstilte bildet, og mamma bare smil av Birte, siden jeg var gråt, og... Dere har sikkert sett at det ikke ser ut på de bildene. Smil og se på kamera, Birte! When you try your best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. Ja, men jeg greide faktisk å selv... Jeg gråt ikke så mye når jeg var inne der, jeg var mest før, på en måte. Ja, men ansiktet mitt var helt forvrengt, jeg klarte ikke å... Altså, jeg prøvde å smile, men det så bare enda verre ut. Og ja, jeg bare gråt så mye, det var så... Ja. Og så når vi var ferdig med å ta de bildene, så gikk jeg tilbake til Harry, fordi jeg tenkte at jeg må klemme Harry en gang til, før vi drar. Jeg gikk til Louis og bare klemte han, og han bare, one last hug, og vi bare sto der, jeg klarte ikke å slippe. Ja, men jeg husker også med Louis, på den filmen så ser man at jeg ser inn i, at jeg står og ser inn i øynene på Louis. Og tenk så pinlig det egentlig var, bare at jeg ikke merket. Ja, men jeg så også, jeg bare sto sånn her. Ja, men jeg gikk i hvert fall til Harry, og vi klemte sikkert sånn, ja, 2 minutter, eller 1 minutt, ja, så veldig lenge, i hvert fall. Og så han holdt sånn skikkelig hardt rundt meg, og jeg bare var most inn i brystet hans, og så da liksom munnen til Harry på panna min, da, hvis du skjønner. Og jo, så skjønte jeg etter hvert at det er jo, altså, hvor mange, 8 stykker til som skal møte deg. Og konserten begynner om 5 minutter eller noe. Så de hadde egentlig 10 minutter, men så tok vi 3 av dem, så vi fikk så mye mer tid enn de andre. Ja. Vi fikk klemme dem flere ganger og skikkelig lenge og sånn. Mm. Men i hvert fall, så begynner Harry å bære meg bortover gulvet da, for å få meg ut. Og han ser på mamma da, og bare... Og ja, mamma sier at det er et av de 5 største øyeblikka i hele livet henne siden. Og så hun skjønte hvor stort det var på meg da, å være i armen til Harry Styles. Og mens hun da blir bært ut, så står jeg fortsatt igjen med Louis, ikke sant? Så bare klamrer meg fast inn til Louis, mens han løfter meg litt opp. Og jeg tenker, jeg bryr meg ikke det hele tatt, sånn at det er så mange andre jenter som venter på. Nei, vi tenkte jo ikke på det. Jeg tenkte ikke det hele, jeg bare tenkte jeg skal klemme Louis for resten av livet igjen nå. Ja, altså, Harry bare bar meg over, og jeg bare klamret meg fast, og jeg bare, oh, I love it so much! Det var det eneste jeg sa. Ja, det var det jeg sa til Liam også, når jeg klemte han, men jeg fikk ikke fram noe. Jeg bare, hei, liksom.
Ja, og så er det bare, oh, thank you, sweetheart. Og så bærer han meg ut, og jeg gir slipp, og jeg husker ikke helt når jeg ga slipp, og hvorfor jeg ga slipp. Fidde, du må følge. Gure meg, nå var du heldig. Nå var du heldig. Ok. Og så går jeg videre, og det kommer en vakt og begynner å dytte meg i ryggen da. Fordi jeg ser tilbake at du står der fortsatt. Så begynner han bare, du må gå, og så driver han dytte meg ut, og så får de ut deg også. Og så... Nei, men jeg husker ikke helt hvordan jeg kom meg ut egentlig, men både du, mammaen din og mamma hadde gått ut, og så bare er jeg helt alene der. Ja, for jeg tenkte da, skal jeg løpe inn igjen, siden du fortsatt var det? Ja. Men ja, så kom jeg også ut til slutt. Så til slutt så kom jeg meg også ut fra armen til hus, jeg husker ikke hvordan faktisk, for jeg var helt borte. Men jeg kom meg ut, og da husker jeg at jeg sto og liksom hoppet inn til den glassveggen. Ja. Og bare hadde lyst til å løpe inn igjen. Ja. Men så ble jeg dratt med vakta inn i heisen. Så. Så dere var roheldige da. Herlig. Så mye kroppskontakt. Hei. Dere må stå her. Det skal passe. Han må passe på det. Fy suveren så heldige dere var. Dere har jo bare fått så mye kontakt. Litt vann da, litt vann. Dere hysteriske verste. Hvis vi må trekke videre utover, så er det veldig bra for oss. Vi vet ikke, vann da. Og så nå har vi gått. Jeg kysser det her, altså. Jeg klemte alle. Ja, etter det så løp vi ut på arenaen, og så måtte vi ta sånne heiser sånn gjennom hele backstage, det var litt rart egentlig. Ja, og det som var at vi fikk jo gratis billetter av Meet & Greet, og vi hadde kjøpt 12 billetter fra før. Vi brukte ingen av billettene våre, så vi kom inn gratis. Og mammaene våre så rådde, de tenkte jo at de i hvert fall skulle bruke de billetter, men altså vi bare slapp inn, og vi fikk de beste plassene, altså de ståplassene nederst. Vi tar hvertfall alle de heisene ned, ikke sant? Og jeg er fortsatt helt i ekstase når vi er der. Og så bare løper vi ut på arenaen, og folk begynner å skrike liksom, når vi kommer ut, ikke sant? Jeg tror de trodde at det var noen andre. Ja, så vi bare står her, og så bare ser man hele arenaen foran seg, og det sitter så sjukt mange folk der, og folk begynte å løpe bort til oss og bare, har du møtt One Direction? Ja, og så Hold Back the River av James Bay ble spilt da, og den sangen minner meg skikkelig om det. Og så, ja, den stemningen der. Og vi filmet faktisk rett etter, for at vi fortalte oss hvordan det var og sånn, så vi kan sikkert sette inn det. Det var One Direction! Jeg kysset meg her på kinnet, og holdt sånn. Det var sjukt. Vi stoppet meg begge to. Må jeg alene bare, it's okay, darling. Innmari bra plasser, og med en gang de kom ut på scenen, så fikk vi øyekontakt med Harry, og... Ja, for Harry var liksom rett foran oss, og så han rett på oss, og smilte, og altså, han må jo huske oss når vi møtte ham rett før. Altså, det var den beste konserten i livet mitt, og den beste dagen i livet mitt, og... Dette er faktisk originale t-skjorta, som jeg brukte når jeg møtte dem, og jeg har ikke vasket den en gang. Dette er første gang jeg bruker den etter det, bare på grunn av denne videoen her. Ja, jeg hadde ikke med min, dessverre, men jeg brukte den med de tatueringene til Harry på. Ja. Altså, den er heldig. Jeg har ikke brukt den siden Meet & Greet, altså. Tenk om det er rørt her. Jeg har ikke vasket den. Det høres krasj ut, men jeg har ikke brukt den, ja. Liksom, de har tatt liksom akkurat her, og her, og jeg har liksom hatt hele her på den, så... Det er fortsatt DNA til... Ja. På den natta der så sov jeg med T-skjorta jeg hadde møtt dem igjen, så drømte jeg at jeg og Harry var sammen. Ja, det var perfekt start på sommerferien. Nei, fy søren. Jeg håper vi får møtt dem igjen. Det er den største drøm. Og... Nei. Veldig lang storytime, men altså, vi måtte forklare alt det her, egentlig. Håper... Ja. Altså, kommenter under om du har sett helt til nå. Jeg håper du likte denne videoen her. Kommenter under hvem du ville valgt å møte hvis du kunne velge å møte hvilken som helst kjendis. Kommenter under hva du synes om denne historien her, og også kommenter hva du vil. Vi leser alle kommentarer.
Det var alt for denne YouTube-videoen her. Håper du likte den. Ha det!